I den filmen hvor Matt Damon starter livet som gammel og blir yngre, blir han da født som en gammel mann? Den filmen var rar. Jeg har ikke sett Benjamin, but... Er det ikke det? Hvordan blir yngre, liksom? Jo. Den filmen skremte meg. Jeg husker jeg, sånn sånne komedier, jeg tror det var en komediefilm, med to sånne store jenter. Det er ikke, når jeg sier store, så mener jeg helt sånn kjemper. Og så gikk de inn på kjøpsenteren, og så hadde jeg ganske mange perverse drømmer om de, i etterkant. Det er veldig rart. Ja, det var ganske rart. Det er egentlig et under at jeg ikke har sånn hele Giantus fetish på det punktet her. Jeg er veldig glad for at jeg ikke har det, selvfølgelig. Jeg tror ikke jeg hadde klart å leve et normalt liv hvis jeg hadde sånn fucka fetish sånn der. Skyter med å finne noen jeg elsker. Ja, det må jo være 10 meter høy, så det er ikke så rart. No women under 200 feet, thank you very much. You gotta be at least this tall to get with this. Nei, høyde er så arbitrært å velge partner, vet du. Det er det. Det er sånn noe du ikke kan endre på. Nei, personlig vil jeg ha en jente som er 3 meter høy. Altså, som tenker også du på en... Som også er en olympisk heavyweight, som hun bare kan kaste meg den veggen. Typisk ting jeg sier for deg, sant? Hæ? Prove me wrong. Protic, you can't. Actually, I can. I just remember not. You see in episode 5 of Naruto, when Sasuke unlocks his Sharingan, you can see in the background a picture of me. On... A picture of me. Sånn der... Bildet, altså. I den der neckbeard i bakgrunnen i Naruto. Actually, you can see in the background a picture of me. Vet noen om det Dag? Ja, det det ikke. Ja, det det ikke. Takk. Nei, jeg glad Shine respekterer mine nuanced humor. Du må være en ekte intellektuell for å skjønne. Det ikke rart du ikke skjønner det. Jeg skjønner det, men jeg bare liker å smerte. Ah. Sant faktisk. Ah. Hver dag på skolen er smerte, ass. Helt ærlig. Å nei. Nå synes jeg han der er Lux Vulpis på steppet bare, altså. Det er så mange! Nå skal han ikke ha spawn inn en gang. Spåner du med mobsen her? Ja, men det er sånn 800 utenfor huset mitt. Hvorfor går du ut da? Ja, men jeg har hentet ting. Vent, det blir litt mer dag da. Nei, kaktusen er det ikke tingene mine. Jeg var syk. Desert.png. Henrik, pickaxen er snart ødelagt, men jeg er på 127-600 et eller annet nå. Å, herregud. Vet du hva, jeg skal legge frem ting, så kan jeg mine litt. Å nei. Men pickaxen er på den siste versen da. Etterkoblestem her. Ok, nå har jeg fått alt. Nei, ikke. Mister du noe huset, eller? Hæ? Mister du noe av alt det nå? Snart. Det går bra. Bare tro. Å nei, ikke igjen! Du har gått fra sånn 5-10 på sånn 1 minutt. Ja, det er et svært hull der nå! Jeg har jo masse ting her. Å nei, så mye å ta på seg armoren min. Lava bucket. Kan du begynne å streame meg, Garshine? Nå er du sør med nok. Det er bare så pure smerte fra deg. Dette er det verste spillet som finnes. Oh. Ok, Henrik, jeg er tom for pickaxe. Jeg har halvparten av tingene jeg hadde da jeg startet. Det er masse treasure chest i huset ditt som er omringet av obsidian.
Men jeg har ikke... Det er egentlig lurt. Det er greit nok, men... Namnet av damen, så. Ok, nå bare går jeg og setter torches opp på veggen i stedet for deg, så jeg går liksom backtracker. Skal jeg bare... Det er noe du vil gjøre, det er noe backtracker, så det er miner og lowers og sånt. Ja, men det er ikke bygget. Nei, du drenner opp. Vet du hva? Jeg skjønner ikke hvordan det kan skje. Jeg skjønner. Ok, nå har jeg ting. Nei. Nei, ok. Jeg får sykt mye sandstone, da. Vi må få satt inn seg Minecraft her. Jep. Ja, sånn. Jeg kan ikke si det som... Det var ille.